I Norge har vi fått en veldig svart-hvitt debatt om olje og gass. Enten er du for olje- og gassnæringen, eller så er du for å redde klima og kloden. Sannheten ligger en plass midt imellom. Nå vil enkelte parti avvikle olje- og gassnæringen i Norge. Det vil være en katastrofe for alle de titalls tusen som jobber i bransjen langs hele kysten. Og det vil være en katastrofe for velferden vår. Fremskrittspartiet satser fortsatt på olje og gass. Det handler om arbeidsplasser, og det handler om inntekter til velferden vår. Barnehager, skole, helse, eldreomsorg, politi, forsvar, samferdsel, ja, alt det vi omgir oss med til dagen. Hittil har olje- og gassbransjen generert 13 000 milliarder kroner til fellesskapet. Vi kan ha en stor andel olje og gass i verdens energimiks også i 2050. Det viser alle fremtidsscenarier, der vi også faktisk når Paris-målene om maks 2 graders oppvarming. Hvorfor skal ikke da Norge være med og levere på disse ressursene? Vi har mange tusen milliarder igjen å hente opp, men da må vi fortsette med olje og gass, og ikke gjøre som MDG, SV og Rødt, som nå vil avvikle i løpet av 15 år.